president. Takk for debatten. Jeg tror og synes representanten fra Kristelig Folkeparti egentlig traff sakens kjerne når han pekte på ved gjentatte repetisjoner i replikkvekslingen at vi må se helhetlig på beredskapsdelen av forslaget, og det er naturlig og egentlig ganske vanlig at Stortinget gjør det når man får en melding å forholde seg til. Og når det gjelder næringsdelen av det, så opplever Høyre, som representanten Aasland da ikke hadde fått med seg, at vi mener at forslaget langt på vei slår inn åpne dører, for det er jo ikke sånn som det ble antydet at Høyre mener at Stortinget ikke skal engasjere seg. Stortinget har engasjert seg i dette tidligere. Det har allerede blitt gjort en del vedtak i Stortinget, og også tatt initiativ fra regjeringen innenfor feltet, så her er vi nok ikke så uenige som representanten Aasland legger opp til. Så har jeg lyst til å knytte noen korte kommentarer til forslaget, for forslaget fremstår litt uklart, fordi i det ene øyeblikket så handler det om beredskap, i neste øyeblikket handler det om næringspolitikk, og så handler det ikke om pandemien, men så handler det om pandemien allikevel, og så handler det om at vi skal ha en produksjonslinje for vaksine, men så skal vi ikke ha det, eller så skal vi ha et lager, eller så skal vi ikke ha det. Høyres tilnærming til dette er at man kan ikke, det argumenteres i merknadene fra forslagsstillerne om at Norge er et så lite land at vi raskt vil kunne eksportere til resten av verden, men det betyr jo i så fall at man er nødt til å ha produksjonskapasiteten, og det å bygge opp en sånn produksjonskapasitet, det er så ressurskrevende at det tror jeg er å kaste blår i øynene på folk og si at Norge skal være de som raskest tar frem en vaksine og raskest når ut i det globale markedet. Jeg tror internasjonale løsninger, internasjonalt samarbeid, og at Norge bidrar, sånn som de gjør nå, også med å ta frem vaksinen til covid-19, er måten å gjøre det på også i fremtiden. Så jeg ser frem til stortingsmeldingen som skal handle om beredskap, og jeg ser også frem til at helsenæringen skal fortsette å vokse. Og helt til slutt, når det gjelder SVs forslag om statlige legemiddelfabrikker, jeg og Høyre mener det er en dårlig idé, rett og slett fordi at en statlig legemiddelfabrikk vil på ingen måte være en garanti for at man tar frem legemidler billigere, snarere tvert imot. Og hvis man skal bruke mer penger på legemidler som skal tas fra helsebudsjettet, så betyr det at man får mindre helse for pengene, og andre områder på helsebudsjettene vil måtte lide hvis man skulle opprette en slik fabrikk. Men igjen, takk for debatten, president.